Pål Andre Helland, 0-2 i Bodø. Det var litt den åpningen vi ønsket. Nei, det var ikke et mål for lite, eller? Du synes det var veldig fortjent? Ja, ja, det er ikke noe tvil om. Jeg tror at Glimt har ledelsen, og spesielt andre gangen, så spiller vi veldig på deres premisser, og heldigvis så har vi en god keeper som gjør at det ikke blir styggere. Hva som gjør at det blir sånn? Nei, det, vi gjør ikke det vi skal. Det gjør alt det vi ikke skal. Vi er spredd over alle vinner ut, bare da blir det ekstremt støkt. Henger litt sammen som et lag, altså. Det er riktig. Vi, sånn har det vært egentlig hele oppgjøringen. Det er så stor forskjell på oss når vi tar ledelsen og når vi havner under. Noe som vi blir stresset av. Vi skal være samlet når vi ikke har ballen og når vi har ballen, uansett hvor vi er på banen. Det var vi så absolutt ikke. Kampen sist i Sverige var jo veldig bra resultatmester i hvert fall. 3-0 seier. Hva som er forskjell på den kampen i dag? Nei, det er jo litt det samme. Vi får i hvert fall det første målet, da er vi... Da er vi mye mer tålmodige og mye mer lojale til å gjøre det vi skal gjøre, og så ja, det er mye bedre prestasjon nå, ikke legge skjul på det. Det virker som om man spiller på en litt annen måte, der og her. I hvert fall i dag ser det nesten ut som en 4-4-2 eller 4-2-4, eller hva man skal si. Nei, det skal være en 4-2-3-1, 4-1-1, 4-4-1-1, det vi har spilt i hele oppkjøringen. Men det funker ikke? Nei, det funker ikke i dag, hvertfall ikke. Og som blir uka nå, Odd hjemme om 8 dager. Ja, nei, det er bare 3-1 og 0-still. Det er jo tredje gangen på de siste 4 årene at vi har tapt seriepremieren, så vi har kommet godt ut av det før, så vi må bare komme oss hjem og trene og begynne å vinne fotballkampen. Det er den beste medisinen, og begynne å preste det bedre. Men Søder og Bentner sammen på banen har vi ikke hatt så mye av i vinter. Hvor lurt var det å gjøre i semipremieren? Ja, det er jævlig litt å stå og være etterpå klok, i hvert fall. Har du gitt meg tilbudet om å spille kampen, men ikke med andre premisser, så har man selvfølgelig tatt den, men jeg har rettet seg ut og tapt 2-0. Men det ble noe sånn i dag, og uansett hvem som var på banen så dårlig som vi presser i dag, så har jeg ikke noe å si. Du hadde en liten duell med Erlendal Reitan mot slutten av kampen, og så var spillet mot han. Ja, jeg synes Erlend er bra. Han klarte seg bra, han. Så det er en liten luring, altså. Jeg vet at han hadde ikke mye krampe på slutten, altså. Men du hjelper han for det? Hæ? Du hjelper han for det? Jeg må jo få han opp, han kan jo ikke ligge ned, da får han jo i hvert fall ikke spille igjen. Tusen takk og lykke til mot Odd. Takk.